forskjellige versjoner. Du vil lære ungarene på en sånn kott oppe på fjellet. Ja. Som en sånn Unabomber alternativ oppe her. Nei, men, men du jo faktisk inne på noe. Nemlig at du skal vite når du går på skolen at dette noe som jeg har bruk for, som faktisk ganske nyttig. Og det ganske mange elever som ikke synes de lærer nok av det som nyttig. Og det tror jeg det gjelder egentlig alle fag. Det gjelder i tysk og engelsk og norsk og regning og så videre. Er det slutt på debattprogram og sånt for din del nå, Kristin? Jeg ble så fascinert. Ja, jeg så det. Bare... Ikke hadde noen fraværsdag i første. Ja, det null og null. Null og null. Null og null. Det helt, det nesten vært en tatovering. Ja, jeg synes det zero. Jeg synes det. Null. To. Det det verste du kan oppleve når du på sånn TV-show. Kapasj. At det sånn kardabuff på meg fra bandet. Er det... Ikke hvis du har fortalt en vits. Der er det blødme. Der er det kommet med blødme. Okay. Ja, det sant, det. Okay. Vi får skjerpe oss. Ja, jo, nei, jeg er klar. Men du har jo i det hele tatt vært ganske flink å verne privatlivet ditt. Og ikke snakket så mye om familien din og sånt. Det har jeg jo forståelse for. Men vi, siden vi laget et program, jeg tenker at alle der hjemme jo interessert i hvordan du som privatperson og alt sånt. Så derfor så tenkte vi at vi skulle rett og slett lage et lite tablå. Eller ikke tablå, men en situasjon der Vegard og Kalle skal rett og slett spille ut forskjellige situasjoner som skjer i det halvorske hjem. Og så skal du da, hvis det er riktig, hvis det liksom er noenlunde sånn som det er hjemme hos deg, så plinger du. Det blir positivt. Hvis det er helt feil, så lager du Bert. Sant? Ok. Så slipper du å utlevere noe, så utleverer vi for deg. Sant, tror jeg. Sant? Hvis jeg sier for eksempel, ja, hjemme hos oss har vi hund. Det er feil. Hjemme hos oss har vi en gris. Åh! Oh! Ja. Må gjøre ertedrill. Har ikke noe dyr vi? Nei! Flott. Okay. Du øver litt på det. Du har skjønt reglene. Jeg har skjønt reglene, men nå gjelder det bare å leve etter dem. Usikker på hvordan det hjemme. Ja. For du er jo gift med selveste Charlo Halvorsen. Ja, det underholdningssjef i NRK. Ja. Så nå skal vi... Da må jeg gjøre det der, men skal du hjelpe meg, kanskje? Nei, jeg bare... Sant? Så da, nå går du bort, Vegard. Takk. Og så skal Vegard og Kalle, de skal spille situasjoner fra Halvorsen hjemme. Og så får du vurdere om det riktig eller galt, og korrigere de underveis. Er dere klare? Hvem hvem da? Jeg er Charlo. Okay. Det vil du merke. Ja, det vil jeg merke. Ja. Jeg skal være Kristin Halvorsen. Jeg er Kristin Halvorsen. Ok. Ok, jeg har vel sagt ja. Kjør en dag hjemme hos Halvorsen og Halvorsen. Vær så god. Her kommer jeg igjen. Hei, hei, snuppeluppa! Hei, hei, hunky boy! Åh, det deilig å være hjemme. Og i dag har jeg også reist på den sedvanlige måten, nemlig med taxi på regjeringens regning. Med taxi... I dag har jeg reist på den sedvanlige måten, nemlig med den splitter nye Range Roveren til 1,4 millioner. I dag har jeg reist på den sedvanlige måten, nemlig godt. Ja. For en dag på jobben, altså, hadde jeg heftig diskusjon med Erna Solberg, den hurpa! Ja, ja det er jeg enig i. I dag har jeg bare som vanlig hevet inn noe Grandis i ovnen og hatt på noen piffikrydde. Nei, du, i dag har jeg, som jeg alltid pleier, har jeg disket opp med noen fylte kyllingbryst og kryddet det med litt med noen chorizo og aspargis-symfoni på siden. Jeg har bestilt noe kinesisk. Deilig, skal du kanskje spørre meg hva jeg skal gjøre, hva vi skal gjøre resten av kvelden? Vent, la meg nå få gjøre det, da. Ja. Nei. Din luring. Ja, jeg er en luring. Hva skal vi gjøre resten av kvelden, da? Du får klare deg selv. I dag er det party night med girls. God natt. God natt. Elsker deg, Charlo. Elsker deg også. Jeg merket at jeg oppriktig synes at dette var spennende å følge med på. Jeg synes vi fikk med oss noen tips også. Vi fikk med det viktigste. Jeg tror det. Det er masse annet vi ikke fikk fortelle. Bling!
Tusen takk for at dere kom begge to. Gi en kjempeapplaus til Kristoffer Schau og Kristin Halvorsen! Ja, da dere to tilbake i sofaen. Velkommen. Tusen hjertelig takk. Takk i stol og sofa. Stol og sofa. Bare at det skal være korrekt. Det er en stol, det der også. Ja, men det er en del av sofaen. Ok! Ja, possemang! Ja. Ok. Hva har du gjort siden sist? Siden sist har jeg lagt igjen en beskjed på telefonsvaren til Anne Rimmen, som blant annet inneholder ordene saksofon, havfjell og metadon. Ok. Du får mye skryt for de instruksjonsvideoene dine på både blogs og nets og tweets. Og... Har du flere? Ja, altså det skryter prell av, og det går ut en god sak for at dere skal bli bedre intervjuere som, ja. Ja, det er gode hensikter bak den. Jeg har laget en ny igjen. Denne gangen handler det om avstand. Ja vel. Jeg synes ikke dere kommer nærmt nok fysisk intervjuobjektene deres her i kveld med Ylvis. Derfor har jeg laget denne instruksjonsvideoen som tar opp nettopp det temaet. Avstand. Et av journalistens viktigste våpen i møte med intervjuobjektet er å få dem til å føle seg trygge. Slik unngår man at kilden for eksempel blir nervøs. Nærhet skaper trygghet. Hva synes du om at folk gjerne sier at jul kommer tidligere og tidligere? Ja, det gjelder jo å velge årsbudsjettet for handelsstanden, da. Ja, hva synes du folk bør fokusere på i juletiden? Ja, de kunne godt fokusere på det vi kaller adventtiden i kirken. Og det betyr at man forbereder seg til å kunne vente på at Kristus kommer igjen, ja. For eksempel. Ja, det var veldig så nærgående du ble da. God dag. Så det er på mange måter som en norsk jul, men dere går ikke rundt et juletre. Er det noen sånne symboliske ting dere gjør i den feiringen av jul? Ja. Ja, hvilken da? Det er masse det her på bakken. Det er masse det. Hva legger du i ordet, Kristin? Jeg vet ikke. Hva bør man fokusere på liksom, i juletiden? Familie, ta vare på hverandre. Ja. Du grønne gletene tregoda, velkommen du. Ja, vi bør fokusere på det som er. Hva betyr det da? Du sier noen ting, er det så nærgående, eller? Jaha. Ja, men jeg synes ikke det er noe lurt igjen. Gjør ikke det? Nei. Hvorfor ikke? Nei, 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 nei. Ikke? No, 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 no. No? No. Noen mennesker takler ikke nærhet. Da kan man lett ordne problemet med å bruke det motsatte virkemiddelet, nemlig avstand. Hei, unnskyld. Du er svart t-skjorte der. Hei. Hei, du ja. Går du bevisst inn for å spare strøm? Takk skal du ha. Takk skal du ha. Ok. Du har en fin dag videre. Jeg tror jeg skal ha det. Kose deg ordentlig, da. Hva? Ja, så får du kose deg. Jeg gjør det. Vi skal ha en kjapp pause, så er vi tilbake om 40 sekunder. Vi snakkes. Hjertelig velkommen tilbake. Opphetet debatt om offentlige toaletter. Som jeg har vært i. Det vet vi ikke. Grunnen til at vi snakker om dette her er fordi at vi har tatt tak i dette med hygiene. Det er jo veldig mange som ikke vasker seg på hendene når de er på toalett. Spesielt oss menn, det må vi jo bare innrømme. Jeg vasker alltid hendene mine. Og derfor så tenkte vi at vi skulle ta oss en tur ned til Oslo City og undersøke om folk der vasket hendene. Hvis de ikke gjorde det, ja, så kan det hende at vi kåret de som person nummer 1 million som ikke vasket hendene, med både korps og stor sjekk.
utenfor Oslo City, en av Oslos travleste steder. Ja, her er det mange som pisser. Vi skal sjekke hvor flinke de er og vaske hendene etterpå. De fantastiske Ylvis-brødrene. Du, forresten, gratulerer med premiere. Takk for det. Kjempebra. Og veldig stas, veldig stas. Jeg synes det er kjempestas. Dere er jo gode venner av meg. Jeg tenkte jeg skulle gjøre litt ekstra stas på denne kvelden. Og inspirerte andre folk som lager sine egne klær til sånne anledninger. Ikke akkurat, men også for å selge dem. Men de viser det ofte frem ved sånne anledninger. Sånn premierer, røde løper og bla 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 bla. Så jeg bestemte meg samme dagen, 4 timer før premieren gikk av stabel, å lage min helt egen dress. Jeg skal lage en dress. Lager du seg? Ja. Har du mønster, eller? Nei. Eller er det mønster? Det er mønster. Det er mønster? Ja. Nå bruker jeg den som en mal. Nå skal vi lage skjorten. Her er det noe å ta en fenomenal snarvei. Jeg må rett og slett bare lage en skjorte poncho. Noe sånt. Sånn, helt på slutten, sånn. Jakke, coming up! Og ikke minst til The Junior-menyen, musikeren Petra Fossheim!